Kom hit. Han er her. Jeg føler det. Gå opp til huset, Elina. La meg snakke med ham alene. Er du så reiseferdig? De ser da vel at hun ikke er det. Det er ikke reiseklær jeg spør efter. Ikke fylte kofferter heller. Alt hun behøver på reisen har jeg med ombord. Hvilka hytt har jeg også sørget for. Jeg spør om du er redo til å følge meg i frivillighet. Nu ringer det første gang ombord. Du får si ja eller nei. Avgjørelse. For hele livet. Aldri kunne gjøre det om igjen. Aldri. Om en halv time er det for sent. Hvorfor holder de så uryggelig fast ved meg? Føler ikke du som jeg at vi to hører sammen? For det løftets skyld. Løfter binder ingen. Hverken mann eller kvinne. Jeg holder fast ved deg fordi jeg ikke kan annet. Hvorfor kom det ikke før? Elida! Elida! Jeg ser det. Og jeg hører det på deg. Det blir meg du velger til slutt. Min hustru har ikke noe valg her. Jeg er satt både til å velge og til å verge for henne. Ja, verge. Hvis de ikke forføyer dem herfra og aldri kommer igjen, vet de da hva de utsetter dem for? Nei. Jeg vil la dem sette fast som en forbryder innen de kommer ombord. For jeg vet full beskjed om drapet ute i Skjoldviken. Det var jeg forberedt på. Nei, ikke drep. Drep heller meg. Varken dig eller han. Den är till eget bruk. Jag vill leva och dö som en fri man. Du kan hålla mig tillbaka här. Du har ju både makt och medel till. Men mitt sinn, mina tankar, alla mina längslor och begär, dem kan du inte binda. De vil hige ut i det ukjente. Det jeg var skapt for. Og som du har lukket for meg. Jeg ser det. Skritt for skritt glir du fra meg. Kravet på det grenseløse og på det uoppnåelige. Det vil drive ditt sinn inn i nattemørket til slutt. Føler det, det er som sorte, lydløse vinger over meg. Dit skal det ikke komme. Derfor så lar jeg handelen gå om igjen. Nu kan du velge din vei i full frihet. Mener du det? Av ditt innerste hjerte? Kan du la det skje? Ja. Jeg kan det. Fordi jeg elsker deg så høyt. Så nær er jeg kommet.
Det har ordene. Og samlivet virket. Jeg som så lite har sett det. Dine tanker gikk andre veier. Men nu er du løst ifra meg og mitt. Nu kan du velge din vei i frihet. Og under eget ansvar. I frihet. Og under ansvar. Ansvar også. Nu ringer det for siste gang. Kom så. Aldri går jeg med dem etter dette. Og aldri reiser jeg fra deg efter dette. Altså forbi? Ja. Forbi for alle tider. Deres vilje har ikke lenger noen makt over meg. For meg er de en død mann. Som er kommet hjem ifra havet. Og som går dit igjen. Men jeg gruer ikke lenger for det. Og jeg drages ikke heller. Farvel. Fra nu av er det ikke annet enn et overstått skibbrudd i mitt liv.